I en by er det ofte stor trafikk, så der må vi gå omkring med våkent blikk. Det er lett å bli kjørt over hvis en bare går og sover, og en ikke passer seg for bil og trikk. Men en gutt her i byen heter Frans, han hang bak på alle bilene som fanns. Her en dag han datt i bakken, så han nesten knekte nakken, og det ble et digert hull i hodet hans. Og ei jente som heter Ann-Marie går med armen sin i bind, det er fordi hun løp midt i bytrafikken over gata foran trikken og ble påkjørt av en bil som kom forbi. Vi kan gå over gata hvis vi må, men da må det være klart før vi kan gå. Vi må lære å gå riktig og gå rolig og forsiktig, ikke storme frem og ikke gå på skrå.